siste. Hei, og velkommen tilbake til Fra Nowhere to Summer. Vi på episode nummer 17. Her spiller vi med Selangor. Akkurat nå så har vi siste partiet til Magnus Carlsen. 12. partiet her på siden. Så kan hende at jeg blir litt forstyrret, men jeg må ha meg det faktisk. Det har vært et ønske om at jeg pratet litt om overgangene mine. Følte egentlig at jeg gjorde litt det i den episoden rett etter overgangsvinduet. Hva mine målsetninger er, hva jeg liksom har gjort med laget. Jeg har egentlig veldig enkle målsetninger. Jeg starter et sånt save. Det er egentlig bare sørge for å vinne. Gjør det best mulig til å begynne med å få coaching badges inn, så jeg er avhengig av at klubben har litt penger, fordi jeg skal videre. Så nå langvarig tenkning på utvikling av spillere, det har jeg ikke gjort i en sånn save. Det vil være mer når jeg kommer til en klubb som jeg bestemmer meg for å være lenge. Og jeg har jo slitet mye med å få tak i de spillerne som jeg egentlig har lyst på. Altså det er, hvis jeg går her nå, speiding, spillersøk, så er det, til å begynne med så trodde jeg ikke at jeg kunne ha så mye utlendinger, og utlendingene mine var jeg jo veldig fornøyd med, så da var det veldig mye sånn malaysiske spillere som jeg prøvde å få tak på. Så var jo ikke alle av de her så veldig gode, og ikke så mange som heller var lista for transfer, så at da måtte jeg betale en veldig overpris en stund. Så da gikk jeg over til å bare søke på lista av spillere, og da ble det veldig begrenset, og da var det mer ok, jeg har tynt med høyre vinger, da trenger vi å skaffe oss en høyre ving, og så videre. Så jeg har egentlig prøvd å gå for så gode spillere som mulig det er å få tak i, og sørge for at troppen er stor nok til å komme gjennom så mange kamper som vi har på rad når vi er med i alt som er. Jeg har jo egentlig sagt til styret at jeg skulle satse på unge spillere, men det er vanskelig å finne igjen, synes jeg, som er... Så nå ser jeg malaysiske lista spillere, hvis vi tar da maks 21 for å få blant de unge, så er det veldig dårlig utvalg. Så jeg... Men er han her nå? Det er jo ekstremt lite, så jeg føler at jeg har ikke hatt noe spesielt å søke på, har ikke hatt de store valgmulighetene. For å få tak i billig, så spiller jeg så billig som mulig. Nå har vi jo hatt en del penger egentlig, men så derfor så er det noen spillere som jeg bare følte at jeg, ok, Splash the Cash, han er en spiller som jeg kanskje skal ha flere år. Så da har jeg betalt for det. Så overgangene mine. Første året, da signet vi litt gratis spillere. Dette er sånn jeg spiller som er godt kjent. Andre året så følte jeg at det var lite å få tak i. Jeg betalte faktisk 580.000 for høyrebekken, men det er jo en spiller som spiller fast hos meg. Kutyaba er kanskje den dyreste spilleren min på 350.000 som ikke har fast plass. Men han er jo decent, kunne spille spiss også, og har mye
bra stats på de riktige stedene, synes jeg. Så det er ikke noe sånn stor filosofi over det her. Putra og han betalte jo mye penger for faktisk mer enn Thiago Fernandes. Men det er for å ha en ordentlig malaysisk spiss, for at vi var ikke klar over at jeg kunne ha flere. Det var egentlig når han kom inn at jeg skjønte at jeg faktisk kan behøve å registrere den. Og da kan jeg heller bare switche mellom Holsæter og han. Men da, siden jeg da har kjøpt Putra, som jeg kan satse litt på, han er jo tross alt ung, har gode stats, så kunne jeg hente inn flere utlendinger for å bytte på andre steder også. Så var det på grunn av skadene, så ble Marcus her hentet inn. Han har jo et ålreit potensiale, så lenge disse, hva skal jeg si, scoutene mine er gode nok til å gi meg et greit innblikk på det. Jeg stoler litt på de stjernene der. Lederevne på 1, ja. Og egentlig, jeg dissa jo Sars. Jeg dissa Gary Stevens. Og likevel så, ja, nå var det vel Helmer Schiner som sa at Gary Stevens er, nei, Sars er grei spiller. Og så hadde jeg skade på midtbanen. Derfor så ble jo mannen han et sånt super impulskjøp. Så han er sånn decent. Men jeg fikk vel slakt for det kjøpet der. Og hentet igjen han Esteban på gratis. Og så signet jeg altså Gary Stevens. Og fikk slakt for han også. Så jeg har ikke følelsen at det siste her skal være sånn sinnssyke bra kjøp av meg. Men det er jo breddespillere alt sammen. For at vi har jo ordentlig spillere i de posisjonene, så det er mer for å få store bredden. Men da skal vi ut mot Kuala Lumpur, og vi leder jo da, jeg har helt glemt hva det problemet var. Vi leder 2-0 fra første omgang borte, så da blir det skal bli greit å ta dem nå, håper jeg. Jeg har godtatt å få noen prøvespillere inn, og det her er også måten jeg leter etter utlendinger på når de kommer inn her nå. Sånn som han, midtbanespiller, har jo kjempe mange stjerner. Adelino, også mange stjerner. Og da kan jeg ta bort dette. Sånn. Og så kan vi be han, assistenten vår, fortelle oss litt hvordan det ligger han. Han her ser jo ut som han kan bli litt bedre også, eventuelt. Nå har vi litt spisser, men da tar jeg gjerne og setter den på liste, så jeg har en liste med folk som har hatt gode stats her, og så kan vi heller se på dem litt senere, hvis de ikke har gått videre til en annen klubb. Han her er nok for gammelt at jeg henter han. Da måtte han ha vært helt sur igjen, og jeg har hatt behov for å få inn der, få inn på midtbanen. Nå har jeg, siden vi hadde to gode midtstoppere og en god spiss, så er det liksom der jeg har puttet på flere for å få rotasjonen. Og så måtte jeg bare ha nødløsningen sentralt på midten. Jeg har et nytt problem nå da, forresten. Sjekk ut det her. Persen, hvor er du? Ja, han må jo ligge høyt opp her. Persen. Persens kontrakt går ut. Jeg kan gi tilbud om kontrakt, men han har spilt mindre enn 30 landskamper. Så jeg får ikke lov til å hente han. Og det synes jeg er rart da, for han
i klubben, så henter han jo ikke, og han har aldri hatt landskamper, så hvorfor har jeg en? Er det noen nye regler som har slått til? Det synes jeg litt merkelig opplegg. Eller så ser jeg litt grann nå på en kar som heter Fox in the Box. Sånn videre utover så skal jeg endre litt på de layoutene mine til å være sånn som han sine. Skal vi se faktisk om om de har kommet da. Tropp. Og så kunne man ta importere, var det ikke det? Importere visning. Litt sånn, jeg har subscriber, men jeg skjønner ikke helt hvor det havner, og jeg har ikke giddet å satt meg inn i det enda. Jeg føler at jeg har ikke tid til det, jeg må først spille kampen og gjøre meg klare, og så se om jeg har tid til å leke mer etterpå. Men da ses vi på kampdagen. Ok, da er vi tilbake litt grann før. Vi fikk registrering til Confederation Cupen nå. Jeg ser Ada, Stevens og Sars. De får jeg ikke lov til å registrere. Ellers så virker det ikke som det er noe tak i det hele tatt her på spillere jeg kan registrere inn annet enn antall eller noe sånt. Men det står jo... Det er... Ja, der. Så... Der var det. Max 4 utenlandske. Og da... Mitt problem da er vel at han er ute i 2 uker til. Det vil si at han må stå over... Nå ser jeg vanlige kalender her. Vi skal spille her, så nå står vi 1-2 uker, så bør den rekke den kampen der, Thiago, hvis vi skal da droppe Holseteren i stedet for Thiago, men i hvert fall droppe Esteban, vi må ha droppet 2 til, og da er... Pacheco er 4. Så dropper vi Holseter da. Nei, det gjør vondt i kroppen. Og så... Jeg må nesten droppe Casio. Sånn, da er vi innenfor der. Og vi har en plass til 30 spillere, så kan vi ta med de to der. Og ikke noe filter på nå, så vi mister noe. Det er Cutty Abba som har såpass med potensial, ja. Han er bare på 2 nå, kan bli 4-4,5. Men da har vi i hvert fall en del spillere tilbake her. Vraker stjernespillere. Holseter og Casio. Registrert ved neste mulighet. Kanskje. Det var egentlig ikke gøy det hele tatt. En springer på randen når en springer i sanden. Men vi er ikke i sanden. Nei. Vi er ikke den som... Nei.
da svarte jeg. Ja, ja, drit. Ja, men fanken, skal du klage hele dagen? Men her? Må jeg jo kunne fortelle at han har jo ikke lov til å spille for meg. Det var morsomt å få en haug med miserable spillere inn i, inn i ligaen. Da blir det vel kamp. Jeg får se, det blir vel en sesong til antageligvis med jeg skal ikke love noe, men det ser ut som de fleste ønsker at jeg skal bli i Selangor. Men jeg har jo også policy å gå etter penger, så blir, får jeg et godt tilbud, så blir jeg jo nødt til å dra egentlig. Men jeg tror det er få som betaler mer enn det Selangor gjorde, altså. For en så lavt stjerna. Lite... Altså, folk har lite kjennskap til meg. Jeg fikk jo veldig godt betalt her til å begynne med. Men det var jo veldig høy skatt i landet. Så jeg sitter vel ikke igjen med så mye. Hvis vi ser på min profil. Kontrakt. Så jeg er bare 5.750 per uke etter skatt. Det er ganske heftige skattesatser her. Yes, en hel haug. Ute og suspendert og alt mulig rart, så vi får... Oi, oi. Are you going to bleed on me? Huh? God damn, altså. Jeg har jo ikke lov til å bruke disse utlendingene, nei. Men vi kan jo bare filtrere bort med en gang. På lån og utilgjengelig. Det er ikke interessante. Og da... Er det puttra på topp? Faktisk. Ja, fordi vi tok jo ut. Ja. Men... Ja. Fordi Fernandes er jo med, men han er skadet, selvfølgelig. Persen, du kommer da inn der. Hisham, høyrebekk. Nei, Khalid er jo høyrebekk. Hisham, du blir sikkert høyre kant, du da. Offensiv midtbane. Der kommer Mr. Kalang inn. Sentral midtbane. Her har vi faktisk spillere å velge fra. Da setter vi Zainal der, og så får vi en Jafri. Mannen din er der. Jeg tror jeg kjører Jafri allikevel. Men jeg var overrasket at mannen din var... ranket helt der oppe. Oi, jeg skal ikke se på lange innkast. Hallo? Han får vi ta med oss i hvert fall. Midtstopperne. Det blir Alfonso Pacheco. Der var Casio rangert. Er likt egentlig. Tar vi med Kanan. Venstre, høyre, midtstopper, midtbane, wing. Og så en midtstopper til fra han høyre og han spiss. Så da er det egentlig bare en... For morros skyld, Smiro kan spare seg. Gi han Sayadi her noe sjanse. Det var jo han som trenerne mine hentet før jeg tok over innkjøpet. Han så ikke vanvittig god ut.
Da tar vi med Sarkunan i stedet. Laget er klart. Kalang ut av form. Putra ut av form. Altså kampform. Zainal lav der han også. Høy risiko på Hashim og Hisham. Og Kalang faktisk. Økt. Tror vi bare får kjøre på dette. Får bare gå sin skjevegang. Vi leder jo bare, vi har hjemmebane da. Vi leder bare 2-0, så jeg er litt spent da når det blir litt sånn... Ikke 100% dette laget. Litt dårlig fremover sentralt der. Kalang og Putra holder kanskje ikke mål. Høyrevingen er ikke normalt en høyreving. Hisham der, som jeg akkurat slang dritt om. Ja, fri igjennom! Og Putra er for treg, eller... For dårlig ball, egentlig. Putra er vel ikke så innmari treg, men han er, har litt fart i kroppen. 13 og 12 i akselerasjon. Hashim, Kalang, Diafri. Og Putra! Putra skårer! Putra putta! Kort kast der. 1-2. Inn til Kalang, opp til Diafri. Og bare så nesten ut som et selvmål da, hvordan greier han å nikke den veien, han kom så fort ut. Før roset dem litt, da ble de gira. Da må jo faktisk Kuala Lumpur score 3 mål for at vi skal tape det her på bortemålsregel. Persen inn, Alfonso, Harun fikk den over. Zainal skyter over. Ja, vi er... Føler at vi egentlig er litt i en egen liga her, altså. Vi feier over Kuala Lumpur. Og jeg er kjempespent på hva slags lag vi møter i neste runde. Hva er mulighetene våre videre i denne her turneringen? Er det noen malaysiske lag som har vunnet i hele Confederation Cupen? Åja, siste. Her er det noen... Ser ut som det laget her kommer til å gå videre. Leder jo 5-2 fra før. Må bare se på det. Verdi på spillerne. 13 millioner på spissen sin. Yusuf Nasser. Vi får ikke se noe stats her. Men alle spillerne her har vel vært mer enn vår dyreste spiller. Og hold konsentrasjonen. Gud, mere spiller jeg har spilt i 6-5 så langt. Virker uinteressert. Virker som de har innsett tapet allerede. De har ikke kommet til den eneste avslutning på oss. Vi har treffet mål bare en gang. Hadde den satt. Ja, putter av litt. Fått seg en smell, men han holder seg bra fortsatt. Ja,
Skal vi ta og rose dem litt til. Det her Kuala Lumpur-laget virker helt, helt skakkjørt. Par utslitte spillere der også. Signal, frispark, helt oppe i krysset. Nære, nære. Vi har sliten spillere, men vi føler ikke at vi har noen vi skal bytte inn på. Det er snart ny kamp også. Jeg kunne slippe på mannene, men jeg er så sent i spillet likevel. Dette her er game, set og match. Pedersen vipper over. Blir ikke, kommer ikke til en skikkelig avslutning der. Vi har liksom hatt ballen i 60% av spilletiden, men likevel så har vi bare fått 8 skudd, hvor 2 har treffet i mål. Så det må begynne å sikte litt bedre. 11 mot 12 i regelbrudd, så vi er ganske jevne. Spiller like hardt. Vi har da fått 2 gule kort, og dem 1. Og da er kampen ferdig om 30 sekunder. Persen legger inn. De får den ut. Hisham får ballen ut til Persen igjen. Får du lagt den inn. Jaffri. Vi bare holder på ballen her nå. Tiden er ute, egentlig. Der er det. Der er vi videre. Og da er jeg litt spent på. Når er neste trekning? Hvem møter vi? Er det satt? Hvordan gikk det i den andre kampen, for eksempel? Er det de to lagene der vi skal møte? Kvadsia vant den kampen der, selv med 2-1-tap. 47.000 i potten per spiller dersom Selan Gård skulle vinne turneringen. Oi, sant. Jeg har lovt dem mye. Nei vel, Siri. Putter er bare ute en dag, det er bra. Vi går videre. Vi mottar 333.000 for seieren der. Og så mottar vi 2,9 millioner. Nei, og det gjør vi for den zonefinalen. Og vi har da nådd finale i Confederation Cupen. Ilham, kan du bare løse det? Du kan få det lånt ut, synes jeg. Strålende. Hva skjer? Trekning. Confederation Cupen for Asia. Interregionalt playoff semifinale. Så det er 4 lag igjen da, så det er i hvert fall 2 kamper igjen. April 25. Nei, dette her er jo ikke noen av. Det er jo heller ikke det laget som gikk videre i stad. Det er jo ikke her. Så vi har Nord-Korea, India og Kirgisistan. Dette er laget vi kan hamle opp med. Vi møter april 25. De hadde ikke så dyre spillere da. April 25, er ikke det et lag vi har vært og sett på en eller annen spiller da? Ja, husker ikke, ellers har jeg bare fått klikket meg videre inn på den. Ok. Så da møter vi april 25, og de er regjerende mester i turneringen. Så dette er, sånn, er da antagelig det beste laget. Nei, skulle ikke se kineserne som kom inn, kanskje? Nå er jeg er i riktig verdensdel, ikke? Sånn.
Hvor? Yes, det blir da 5 dager etter siste kampen mot Kuantan. Da kan vi jo få spart litt spillere også, før vi går inn i den kampen her. Da har vi... Må jeg huske på hvem vi har tilgjengelig og ikke tilgjengelig til den kampen. Men da er det Sembilan som så vidt slo Kuantan i cupen. Hei, da er det kampdag, og vi skal møte Sembilan i cupen. Men først og fremst skal vi ta en liten kikk på gruppe A. Der spiller nemlig Johor, og de har uavgjort, stor seier, stort tap, tap, tap. Altså, Johor har vi greid å hente ut spillerne deres, sånn at vi ikke får til noe mer. Har vi greid å svekke dem, så det er bare oss neste år i serien som krangler om gullet. Vi will hope so, og kanskje blir kvitt en kjempekonkurrent allerede nå i cupen. Det kjenner at det er girer meg litt grann. Og da er jo vi 2,50, altså ikke store favoritter her heller. Sembilan har jo faktisk bare 1 tap og 3 seire, så de tapte vel mot oss sikkert da i første kamp. Og nå kan vi kjøre på med litt gode spillere her, vet du. Mr. Holsæter har en offensiv spiller her. Mo, han er ikke klar. Kutjabba inn. Høyre, hvordan er det med Smiro? Du har fortsatt litt... Vi tar ikke noen sjanser der. Kjører heller inn på Ada. Jafri. Kanskje bytte... Skal vi se, Hashim er jo også høy mulighet for skade. Vi gir Kanan muligheten på bekken der. Bytte signal med han mannen din, Karl. Bare se litt på skaderisikoen her også. Kutjabba er høy da, men... Da har vi vel et ganske bra lag der. Og hvilke andre spillere bør vi ha med oss? Vi må jo ha med Putty Boy. Han bare putter. Hishan må vi ha med høyre bekk bak. Arifin kan vi da ta ut, siden vi har venstre, høyre, midtstopper. Han midtstopperen skal vel også bytte ut. Vi kan vel ikke ta med Cassio der, nei. Eller Marcus. Sash. Tar vi med Gary Stevens i stedet for Sarknan. Da er vi klare. Signal er vel ikke helt sikker at vi kommer til å bruke. Må jeg prøve å huske på at vi ikke skal bruke. Kanskje vi bare ikke tar den med, så får vi ikke gjort den feilen. Tror vi bare tar med Kallang for å gi han eventuelt litt spilletid. De hadde ikke mye kjente spillere. Han Veles er vel sånn passe god, 29 år fra Argentina. Skåret bare 2 mål på 12 kamper i serien. Men jeg mener han skårte sist cupkamp mot meg. Altså. Da er vi i gang. Kan han få lov til å touche ballen hos oss?
banker han bare langt bort til nowhere igjen. Jafri, Ada, Khalid, inn til Ada igjen, og inn i midten, og der Persen, og Klabobab, Jafri prøver å få den ut på siden igjen, får ikke til, Pacheco plukker opp. Store sjanser der med en gang, Flavio Beck, sentral midtbanen hos dem, er sliten allerede, 76-75. Mener at vi bør kjøre mer direkte passingsspill. Jeg tror vi ikke gjør det enda. Alfonso opp til Kanan. Jafri. Kanan får den tilbake igjen. Spiller inn til Jafri. Han drar seg innover. Jafri plukker ballen igjen. Inn i midten og kutter Jabba. Skyter på mål. Ada henter, mannen plukker nedfallen til klareringen ut. Fikk ikke noe ordentlig power. Holsetter skyter frispark helt opp i krysset, og keeper redder. Jafri får ikke kontroll på ballen. Ah. Come on! Helmer Sino starter ut bak. Pacheco opp til Khalid. Vrir inn til Jafri på sentralt på midten. Drar seg fremover, vipper over til Holsetter. Holsetter leier med keeper og setter. Han setter den, og viser hvorfor han egentlig bør være med i Confederation Cupen. Men skal du være med der, så må du signere kontrakt med oss for neste år. Du kan ikke være den mest ræva ungdomsutvikleren ever. Men du er en kanonspiller, Holsetter. Og nydelig passning igjennom der, men vi får rydda opp. Abba prøver å vippe igjennom Holsetter igjen, men Alex var i veien. Så, og Jafri skada sentralt på midten vår. Vi som ikke tenkte skulle ha noen andre inn der, men da blir det Gary Stevens, siden det er så tidlig. Får mannen muligheten til å være litt mer offensiv. Og så bare rose spillerne våre litt. Holsetter skyter. Persen plukker opp. Ut til Holsetter igjen. Inn i midten. Der er Ada. Tar du med deg bekken? Nei. Mister den i stedet. Og ingen reaksjon etter rosen. Men Sembland er nå gira her. Vi får nok være litt bastant og si at de må levere i andre omgang også. Dette kan fort snu seg med når vi kun leder med ett mål. Persen nå, får du slått innlegget, inn til mannen han, skyter du? Ja, nei, det ble blokka, og det ble 5 meter faktisk. Ikke bli overmodig der ute, så blir han stresset. Den jævlen! Pacheco ut til Khalid. Dette er sånn, nei, bare åpningen antageligvis igjen. Skulle ha hatt med Becken. Becken kommer der. Becken er langt oppe nå. Khalid får ballen. Prøver å slå inn. Blir taklet. Taklet, mister ballen. Det er frustrasjon borte av Sembland nå. Venstrevingen deres er sliten. Venstre forsvarsspilleren har skulle prøvd også å spille litt mer på høyre kanten vår. Adan vår er ganske utvilt. De skifter ut venstre kanten der. De går over til en 4-3-3 taktikk.
vil si at vi kanskje bør fokusere på begge sider her av den treeren på midten der. Så kjører på litt mer konsentrasjon. Kali, det er helt utslitt. Skal vi se, vi må bytte litt, vi også. Persen på venstre kant. Så vi slenger inn på Kugan der da, kanskje. Midtstopperne våre er også veldig, veldig slitne nå. Vi må oppe i Flavio Beck. Vinod kan få slått innlegg. Her må vi oppe i Helmersino og får den ut til corner igjen. Føler jeg vi er under press her. Flavio Beck. Oi, oi, oi. Litt hardt taklet innenfor 16 her. Fare for straffe. Holsetter prøver å holde på den der på topp. Safuan skyter i muren. Kom igjen da. Der, nydelig! Gary Stevens plukker den fra lille gutt. Vi får kast høyre opp. Bare får dem til å drøye litt i randet. Ada igjennom, slår inn i midten, Holsetter setter. Holsetter! Nydelig! Hisham der, igjennom. Ada stikker, er ikke offside, slår inn. Holsetter bare forlenger den i lengste hjørne. Helt uttakbart for keeper, og da er vi... Da vil jeg si at vi har denne kampen, altså. Så vi roser dem nå, da blir de happy for det. Kautjaba, Kugan. Kan han? Får du den inn? Kan han? Kan han det? Hisham, legg inn. Rett i blokka. Gary Stevens, hva gjør du? Ta med deg, kan han helt motsatt. Så får god tid til å legge inn. Legger han til Kugan. Mohamed redder skuddet til Kugan. Kugan tar også frispark, nei, corneren fra andre siden. Langt på bakre, Alfonso får ikke tak i en, Holsetter er, jobber helt tilbake og henter, veldig bra jobba. Oi, jeg trykker jo 100 steder. Og da ser det ut som dette her, den gikk, det gikk greit denne gangen også. 4 minutter over, halvannet i 1 minutt, de har fått seg skade, og da kan de vel ikke sette inn på noen heller. Så de spiller en 4-3-2 taktikk. Mohamed skyter ut, dommer blåser, Selangor, da leder vi gruppa med 1 kamp mindre spilt og 3 poeng. Skal vi se, Selangor, Holsetteren dyttet inn begge de to målene der. Og da er vi allerede kvalifisert til kvartfinalen. Det er da antageligvis de to øverste som går videre. Det er A, B, C og D. Så vi kommer til å møte en annen plass, andre plassen et eller annet sted. Begge de to er kvalifisert. Johor er ute. Perak mot Saab. De skal møte seg mellom med Saab i... Eller gikk alle videre, det ble trekning. Det ble det kanskje. Litt logisk, men likevel. Johor er i alle fall ute. Kuala Lumpur
er jo De kan få 7 poeng, men de greier jo ikke å ta igjen noe. Så Kuala Lumpur er ute, men nå har jo den vært ræva nå, da. Så begge topplagene er ute. Tengganu ligger 1 poeng mindre enn Tengganu, 2. Spennende. Yes, men da er jo vi videre i cupen også. Så da møtes vi til Confederation-cupen interregional PL semifinalekamp 1. Vi ses, ha det bra, og abonner hvis du ikke allerede gjør det.